Varmekabler komfortabelt og trygt. Vi legger varmekabler i våtrom for at det skal tørke opp og holde seg tørt der. Men visste du at det også er mulig å legge elektrisk varmefolie under parkett og andre typer underlag, både i stuen, på kjøkkenet og i gangen? Dette gir en behagelig og fin varme i rommet. Du står også da friere til å møblere rommet, siden du ikke er avhengig av panelovnene. Det er imidlertid én ting du må være oppmerksom på når det gjelder elektrisk gulvvarme, og det er tildekking. Hvis du tildekker en varmekabel, så kan den ta skade, og det er veldig dyrt å utbedre. Så hvis du ønsker flere råd og tips om elektrisk gulvvarme, ta kontakt med din fastelektriker.